Det er klart for den første V75-bonusomgangen fra Bjerke V75 nå også på onsdager, og vi skal vurdere de 7 favorittene her I Vinn eller Forsvinn. Lars Gunnar og Stian 4 Caroline K. Er det grønt eller rødt I innledningen? Kan begynne. Hun bra, men hun har aldri vunnet. Hun har blant annet møtt på Karna Sensei ved flere anledninger, men hun bra fra start, og hun sitter fint til, og hun kan vinne løpet. Jeg kan ikke spille uten 3 inn Holdryd, blant annet I noe som jeg synes et åpent løp til å begynne med, men strek for 3 inn Holdryd, som har flott for. Det blir grønt på meg. Caroline K. kommer til å bombe til tet. Jeg tror det blir avgjørende, så det slettes ikke en dårlig hest. Hun har møtt mange gode og møtt bra hester her også, men jeg tror det blir avgjørende, så hun får tet. Jeg tror også hun tar teten lynrask ut, tok teten fra spor 8 I dansk hoppederby, men også galopperte et par ganger de siste 4 løpene. Jeg vil også ha på 3 inn Holderyd og 8 Ricochet Face, som I meget bra form. Da går vi til V75 2, 5 Dimoko Merci. 2 starter, 2 seire. Det grønt eller rødt, Lars Gunnar? Grønt på den også I fremme. Jeg liker virkelig denne hesten her. Flott type. Fin spor rett bak bilen. Jeg kommer til å spille den til den tappen. Ja, den normalt helt klink. Jeg har sett hesten trene på Jarlsberg lenge. En utrolig fin hest å se på. Han virker fornuftig. Han virker på en måte dreven på det meste, selv om han urutinert. Så jeg tror han går I trav hele veien, og da tror jeg også at det en klinkvinner. Jeg trykker grønt. Jeg også. Jeg litt redd for galoppen, men det har sett såpass bra ut de 2 startene at jeg tror det en vinner I V75-2. Da går vi til V75-3 og nummer 2, Siri Kitt, som har vunnet 3 av sine 4 siste tet hele veien her. Tredje banken min kommer I det tredje løpet. Nummer 2, Siri Kitt, kommer til å være tidlig tet dokumentert form. Det et par andre hester som også har det, men jeg tror Siri Kitt rett og slett klassen bedre enn de andre. Så det min tredje banker. Jeg må kjedelig nok si meg enig I det. Det har sett såpass bra ut de siste gangene at jeg tror det snakk om tet hele veien her for Olav Mikkelborg og 2 Siri Kitt. Ja, det blir ikke noe fest med meg heller. Siri Kitt, hun var helt suveren på 28,5 sist med masse spart og på en veldig fin måte så toppsjans og kanskje den beste bankeren 2 Siri Kitt. Da har vi et hoppeløp I V75-4, nummer 13, Kjekkpila. En eventyrhistorie, men det en vinner her? Ja, det kan det jo selvsagt være, men hun definitivt ingen alenestrek. 8, Åsa og Line, 7, Horgen Gaupa, begge gode nok I et viåpent løp. Men 7 og 8, det hester jeg streker tidlig, som per nå veldig lite spilte. Det var jeg først. Jeg trykker også rødt på Kjekkpila. 8, Åsa og Line jeg enig I. Galopperte og tappte masse. 3. Sist på Momarken satt bom fast til slutt I mål. Jeg vil også ha med strekhestene 2, 3 og 5. Ja, du nevner strekhestene 2, 3 og 5, og det dem jeg setter I topp. Jeg synes strekhestene her står veldig fint inne I løpet, og dem kommer på først, og så kan det hende at jeg tar på noen flere. Det mange med sjans, men 2, 3 og 5 strekhestene dem som jeg tror har best sjans. Helt rødt på Kjekkpila I V75-4. Vi går til den 5. avdelingen. Stor favoritt her, nummer 10, Some Wife, Somewhere, Stian. Ja, sånn det vel. Somewhere har gått jevnt over fine løp, men jeg synes flere av disse Pastor Steven hestene litt bløte. Det synes jeg hun også, så jeg skal helt klart gardere. Formsterke og gode hester, 2 på Citano, 3 Trocca Dero, I fine spor med gode kusker. De må tidlig på. 60% på 10 som wife sommer, det synes jeg alt for mye. Jeg skal ha med nummer 2 Positano som har vært syk, behandlet og satt bom fast sist. Det mitt objekt I løpet. Ja, det blir rødt på meg også på favoritten nummer 10 som absolutt kan vinne, men jeg skal I hvert fall ha med nummer 3 Tukadore som hest I form og kusk I form. Bra spor. Den kommer med på alle mine kuponger. Ingen som spiller som wife somewhere alene. Vi går til V75-6 og nummer 2 Rapid Fressel. Skal du spille den banker, Lars Gunnar? Nei, det skal jeg ikke. Jeg skal ta med stort sett alle her, og beste spillet I løpet nummer 10, American Check, som på nu står på 2,8%. Det er galt, Mathias. Det jeg enig I. Det 2 gode spill I løpet. Det 12 Floris Baldwin og nummer 10 American Check. Begge har toppformen inne og alldeles for lite spilt. Jeg trykker også rødt på Rapid Fressel. Jeg vil dra fram nummer 9 Ladiva Rossi, som har fått en liten pause nå. Vi husker fantomløpet på Jegersro I september. Jeg tar også med 12 Floris Baldwin, som for lite spilt I
løpet. Et løp igjen å løse, og i finalen så er det Syv Trollsvenn som er favoritt nå i Sulki. Hva tenker du om det, Stian? At han må garderes. Kjell Løvdal, treneren til Syv Trollsvenn, har jo hestene sine i fantastisk fin form, og det er en vinnerkandidat, men nå så er det jo Sylke, som du sier, han har vært knallgod i Monté, men mot disse gode Sylke-hestene så må han garderes. Jeg synes at Ti Bråtnesfaks er det store underspillet i løpet sammen med nummer 13 Emil Mollin. 6-7% på disse to gode hestene, det er feil. Ja, jeg er helt enig. Trollsvenn i Sylke, det er noe Arnt har det vist. Han har vunnet 2 av 9 Sylke-løp etter at han begynte å gå Monté-løp. Det er en av flere hester som kan vinne, og Bråtnesfaks, som Stian nevner, den er også helt enig. Den er for lite spill tilbake til nytt utstyr nå, og da vet vi toppnivået. Enig med det som er blitt sagt, 10 Bråtnesfaks skal på min bong, også 11 Horgenlyne. Hestene til Heidi Moen, de er bedre enn det raden tilsier. Og da kan vi ta en titt på oversikten og se hva vi skal spille. Banker! Og det ble grønt på Dimoko Merci og Sirikit i V75 2 og 3. Det er bankerne her fra studio. Beste objektet i omgangen, Stian? Jeg må dra frem to. 10 American Check, 12 Floris Baldwin i den sjette avdelingen. Det er to veldig gode hester som er for lite spill, som bør få kupongene. Ja, og da tok han jo en av mine. Nummer 10, American Check, i den sjette avdelingen, er dagens beste spill hvis det står på under 5-6%. Mens jeg vil ikke spille uten nummer 2, Positano i V75-5, som bare er spilt på 7% i øyeblikket. 17.45 starter vi sendingen her på onsdag. 19.00 er det innleveringsfrist. Lykke til med spillet.